Der har vi. Da skal vi se litt på oppgaver til første eller andre oblig da. Oppgave til uke 40. Gå raskt gjennom løsningsforslaget her. Så første oppgave her, det den som heter 41. Og det om sannsynlighet for mål på straffespark i fotball. Så det har vært en oppfatning at 9 av 10 straffespark i tippeligaen ender med mål, for at sannsynligheten er 0,9 for å få mål på et gitt straffespark. Så dette er en antakelse, men den virkelige sannsynligheten kaller vi for P, og den er da en ukjent parameter, kan vi si. Så man vil bruke data her nå til å se om det er grunn til å betvile den gjengse oppfatningen at P0 er 0,9. Så i A her så er det spørsmålet om å prøve å formulere dette her som en hypotesetest. Så det blir da hypoteser angående parameteren P. Og vi skal da stille opp en nullhypotese og en alternativ hypotese. Så det man lurer på er om det finnes noe evidens for at dette her er galt. Så da får vi en alternativ hypotese som sier at P er forskjellig fra 0,9, så det er en tosidig alternativ. Og så har vi en nullhypotese som er da den gamle oppfatningen at P er 0,9. Så det blir svaret på A. Så i B så er det spørsmål, anta at vi finner andelen P hatt i et utvalg på en straffespark. Så andel P hatt var altså det andelen som resulterte i mål. Så skal vi sette opp en testobservator for den testen som er formulert over her. Så skal vi se på fordelingen til den under nullhypotesen. Så da blir det, ja, den står for så vidt i løsningsforslaget her, så vi kan bare dra den ned her. Det er jo den der som heter Z, som er P hatt minus P0, delt på kvadratroten av P0 ganger 1 minus P0 over N. Og setter vi inn konkret verdien for P0 her, så blir det jo da P hatt minus 0,9, og så 0,9 her nede, og så videre. Og teorien tilsier da at vi får en standard normalfordelingen hvis H0 er sann, gitt at utvalgene er store nok. Og det er spørsmålet i C. Hvor stort må utvalget være for at dette skal stemme? Så hvilke krav stilles til utvalgsstørrelsen for at fordelingen i B, altså standard normalfordeling, skal være gyldig? Det kravet, det er en sånn slags tommelfingerregel. Det sier at n ganger p0 ganger 1 minus p0 må være større enn 5. Så siden vi nå vet at p0 er 0,9, så kan vi si at vi skal ha n ganger 0,9 ganger 1 minus 0,9 større enn 5, det vil si n større enn, og så deler vi på dette her, 5 delt på 0,9 ganger 1 minus 0,9, og dette her blir ca. 55. Så vi ser at det avhenger litt av hva p0-verdien er, men hvis den er ca. 0,9, så må vi ha et utvalg på omtrent 55 eller mer da, for å kunne bruke standard normalfordeling. Så på det, hva blir forkastningsområdet i testen hvis vi setter signifikansnivå til 0,05?
Jo, det jo nå en tosidig test, og vi har en standard normalfordelt testobservator. Så da blir det kritiske grenser, bare sett alfa halve, og alfa altså 0,05, så vi får denne her pluss minus 1,96. Forkaster hvis setobs utenfor disse grensene. Og så kommer data. Legg merke til at vi kan sette opp hele hypotesetesten og forkastningsområdet og testobservator uten at vi har sett data. Data bruker vi da til slutt til å beregne observert verdi på testobservatoren og avgjøre testen. Så her står det at 1040 av 1200 observerte straffespark endte med mål. Vi skal finne observert verdi på testobservatoren og avgjøre om H0 kan forkastes på det gitt signifikansnivå. Så det bare å regne ut p-hatt, det da 1040 delt på 1200, og så sette inn i z-uttrykket, da får du z-observert minus 3,85. Det klart en verdi langt nedenfor kritisk grense, så du forkaster H0 her på den nivåen. Så formulerer jeg en konklusjon på dette her. Den undersøkelsen peker da sterkt i retning av at sannsynligheten for mål på straffespark er lavere enn antatt 0,90. Så det punktestimatet vi får er jo 0,867 og konfidensintervall, 95% konfidensintervall fra 0,847 til 0,886. Så dette tyder sterkt på at den sannsynligheten er virkelig lavere enn 0,90. Så da skal vi gå til oppgave 42. Der har vi den. Skal vi se. Så her er det angående oppdrettslaks. De skal gjerne ha i dette anlegget en gjennomsnittsvekt på 2,5 kilo for at man skal ta de opp og produsere fisken. Så etter en kald vår så mistenker man at veksten har vært lavere her. Og at laksen da har lavere gjennomsnittsvekt enn den skal ha. Så hvis man da finner et rimelig sikker dokumentasjon på at gjennomsnittsvekten er lavere enn 2,5, så vil man utsette opptak av fisken og la den få vokse litt mer da. Så har man kanskje 10 000 laks i en sånn mære eller i et anlegg, og man kan ikke ta opp hele den bestanden for å anslå gjennomsnittsvekten. Det vil bli en forferdelig jobb å forstyrrer fisken alt for mye. Så man tar et lite utvalg på 50 lakser som man bruker for å undersøke dette her da. Så my er den reelle gjennomsnittsvekten i hele bestanden. Og vi har et ukjent standardavvik sigma også i bestanden. Så vi skal først formulere denne problemstillingen her også som en hypotesetest. Sette opp en nullhypotese og en alternativ hypotese. Og forsøke å begrunne at det skal passe med en ensidig alternativ hypotese. Så grunnen til at det bør være en ensidig hypotese her, at man bare ønsker å vise det man ønsker å bevise skal være alternativhypotesen, og det jo at snittvekten lavere enn 2,5. Det først hvis man finner bevis for det at man vil velge å utsette slaktingen. Så derfor blir det som her H0
my lik 2,5. Alternativet my mindre enn 2,5. Og her det like riktig om man da formulerer en nullhypotese som sier at my større eller lik 2,5. Disse vil behandles teknisk sett helt likt og gi samme konklusjon. Så det egentlig bare en formalitet om man vil liker å ha hypotesen på den formen eller den formen. Ok, så vi vil teste dette her basert på et utvalg av 50 laks. Og ut fra det utvalget må vi da se på utvalgsgjennomsnitt, standardavvik og utvalgsstørrelse og kombinere disse her til en testobservator. Og det blir jo den gode gamle som vi kaller for T. Det altså gjennomsnittet i utvalget x-strek minus 2,5 delt på S over roten av N. Og hva slags fordeling vil vi bruke for den hvis H0 sann? Jo, her har vi et, det vi kaller for et stort utvalg, det vil si N lik 50, og grensen for stort utvalg, den setter vi gjerne til 30. Så vi kan her bruke, uten spesielle antagelser på data, så kan vi bruke en T-fordeling, eventuelt en standard normalfordeling for T. Så enten N01 eller en T-fordeling med antall frihetsgrader lik 49 da. Så på C her sånn så det spørsmål om finne forkastningsområdet for testen med nivå 0,05. Ok, da har vi her 2,5 og selvfølgelig for å forkaste nullhypotesen så må vi observere x-strek nedover i den retningen et stykke. Så det betyr oversatt til t-skalaen som har senter i 0 så må vi observere t nedover her et stykke før vi forkaster nullhypotesen. Og den kritiske verdien den bestemmes da av signifikansnivå, så det her blir det minus t alfa med korrekt antall frihetsgrader som 49 her. Alternativt, dette vil være tilnærmet lik for standard normal minus z alfa. Ja, det finner vi da noen verdier her. Hvis du går inn i tabellen i boka, så ser du ikke 49 frihetsgrader, men du vil se 50, som en da god tilnærmelse. Og finner ca. 1,67 eller 1,68. Så minus 1,68 hvis vi bruker T-fordeling der. Hvis du bruker normalfordeling, så finner du ca. minus 1,65. Så du ser at det blir ikke stor forskjell. Ok. Så da har vi satt opp testen. Vi vet forkastningskriteriet. Vi vet testobservatoren. Så kommer data igjen. Gjennomsnittet i utvalget 2,35. Og standardavvik i utvalget 0,2. Så da det bare å sette det inn sammen med N i testobservatoren. Og da finner vi T-obs minus 5,30. Så det blir en veldig klar forkastning av nullhypotesen. Ja, så står det en liten kommentar her at altså den konklusjonen blir den samme da, om vi bruker noen T-fordeling eller en standard normalfordeling. Så det kun hvis vi finner en T-obs veldig nær denne her sånn, at vi vil teoretisk sett kunne få en ulik konklusjon. Men da vil i så fall begge konklusjonene være i gråsonen her sånn.
Så til slutt, formulere en konklusjon på undersøkelsen angående fiskens vekt. Ja. Dette gir jo da, med den lave T-observerte verdien, en veldig klar forkastning av nullhypotesen, altså en veldig sikker indikasjon på at snittvekten I populasjonen faktisk lavere enn 2,5. Så her det grunnlag for å utsette opptaket av fisk. Ok, så var det en oppgave 43, det altså en Excel-oppgave. Så det en undersøkelse om studenters reisemåte til skolen, da, til Molde, høyskolen I Molde, HI Molde. Og 300 studenter har svart og angitt sin vanligste reisemåte til skolen. Så valgene de kunne krysse av var da egen bil, passasjer I bil, buss, sykkel eller å gå, det vil si føtter, som transportmiddel. Så vi har data fra undersøkelsen på en Excel-fil, som vi kan kikke litt på. Vi finner den her. Ja. Disse tingene ligger på fronten, altså en Excel-fil med en slags løsning på oppgaven. Så det var da spørsmålet om I A. Forsøk å finne antall svar og andel I prosent eller ja, for hver reisemåte ved hjelp av disse her count-if-funksjonene som vi så på I notat 4. Så I Excel så ser dette her sånn ut. De originale dataene bare en kolonne med registrerte svar. En tar buss, en går, en annen passasjer I bil og så videre. Men vi har lyst til å telle opp disse her sånn. Så de tallene fremkommer her sånn. Og det da for eksempel antall buss. Det hvis man da ser formelen her sånn, så det en count if, og så det angitt hele den kolonnen hvor dataene står. Og så det angitt å telle opp hver gang det buss her sånn. Så da finner den 78 forekomster av buss I den kolonnen. Og andelen det blir da 78 delt på 300. Og når du gjør noe sånt som dette sånn, så det lurt å... Vi vet jo at totalantallet skal være 300, og da bør også summen av disse tallene her sånn være 300. Så den 300 som står nederst der, det en kontroll. Det summert de tellingene vi har gjort på hvert alternativ. Så hvis den ikke var 300, så ville det kanskje være noe feil I et eller annet sted. Ok. Så det på B, finn et 95% konfidensintervall for den faktiske andelen P. Som reiser med egen bil. Ja, da har vi disse grensene her sånn. Det jo da å se på estimatet p-hat, og så det pluss minus z alfa halve. Roten av p-hat ganger 1 minus p-hat, delt på n. Og vi må passe oss at dette her, for at dette skal være gyldig, så må vi igjen ha noe sånt som ikke alt for lite utvalg, så vi bør ha n ganger p-hat nå, ganger 1 minus p-hat, større enn 5. Men det går helt sikkert bra her, fordi p-hat jo 0,35 cirka, og n 300. Hvis du ganger sammen det, så får du noe som mye større enn 5. Så dette blir et gyldig intervall. Skriv den formelen der inn I
Excel så har vi alle ingrediensene, og så får du ut intervall fra 0 29. Hvis dette 0, og dette p-hat, så går vi ned til 0,293. Og opp til 0,401. Og så det et litt løst spørsmål her, sånn. Gir undersøkelsen overbevisende grunnlag for å hevde at mer enn 30% av studentene har egen bil som vanligste reisemåte? Ok, så det et spørsmål her går på om det mer enn 30%, det vil si 0,30 som ligger her. Så en måte å tenke på her jo at siden konfidensintervallet og konfidensintervallet for P faktisk inneholder verdien 0,30, så det jo en mulighet for at P faktisk ligger i nedre del her. Det vil si P mindre enn 0,30 kan ikke utelukkes. Skal vi gjøre det litt mer formelt, så kan du ta en ensidig test hvor alternativet påstanden du ønsker å bevise, altså P større enn 0,30. Kan vi ha, får vi sterkt grunnlag for å si det. Så dette blir jo en test à la det vi så på i oppgave 1 her sånn. Og kritisk verdi på Z-observatoren blir 1,645 fordi den ensidig, hvis vi har nå alfa lik 0,05 som standard. Og observert verdi 1,76. Så vi får faktisk en forkastning av nullhypotesen da med den ensidige testen. Men du ser at Z-obs veldig nær den kritiske verdien, så det en svak forkastning da. Så for eksempel med et litt strengere signifikansnivå, så klarer du ikke å forkaste H0 her sånn. Så det i hvert fall ikke noe sterkt overbevisende grunnlag for å si at mer enn 30% av studentene bruker egen bil. Ok. Så det siste oppgaven her i dette obligatoriske settet, det 44. Ja, grunnen til at disse oppgavene heter 44, det jo at 40 ukenummer. Så for uke 41 så heter det da noe annet. Så her fortsatt de samme data. Det var 25 studenter i utvalget der som anga sykkel som vanligste reisemåte. Og for de 25 så fant man distansen som de da må sykle fra bostedsadresse og til skolen. Og vi skal se på la my være gjennomsnittsdistanse blant de som sykler. Ja, det står her. Og så skal vi anta at hvis vi tar en tilfeldig student, så vil distansen som denne skal sykle, vil være normalfordelt. Men da forventet verdi my og en eller annen standardavvik sigma. Så det vi skal gjøre her nå å bruke Excel bare til å finne punktestimat for forventet verdi og standardavvik. Så det altså for my og sigma. Så det selvfølgelig x-strek og s som de punktestimatene.
Så det rett og slett dere finner denne Excel-filen også på fronter. Så det funksjonene average og stdev. Den funksjonen i den nye Excel-versjonen, så heter den funksjonen nå stdev.s, og så angir du bare data kolonnen. S-en her står for sample, som viser at vi skal finne standardavviket utvalg. Så det kan, det lett å se hvordan man finner disse tallene. Og så finn et 95% konfidensintervall for my basert på de 25 observasjonene. Da kan vi se på Excel-filen her igjen. Her står oppgave 44. Her oppe har vi gjennomsnitt og standardavvik i utvalget. Her alfa 0,05, det altså for et 95% konfidensintervall. N 25. Og her står det en T-fraktil, så formelen for dette intervallet jo x-strek pluss minus T-alfa halve, nå med 24 frihetsgrader, ganger S over roten av N. Så utvalget vårt litt for lite til at vi kan bruke en normal tilnærmelse, og vi trenger en T-fraktil, som det heter. Og den har også forandret litt grann i Excel nå, skal vi se. Ja, her står det en formel som heter TINV, men i den nye Excel så skal du skrive T invers, og så ja, vi kan skrive 0,975 og så 24 frihetsgrader. Det vil være det vi har skrevet T24 0,025. Så den kutter av 0,025 her oppe, og altså da 0,975 der nede. Så notasjonen litt ulik her. Vi liker å angi den øvre sannsynligheten der sånn, mens i Excel så angir du det som kuttes av til venstre. Så jeg kan bare gå inn og forandre den litt grann her nå. Her skal det stå t.inv. Så kan jeg sette 0,975. Ja, og så setter jeg bare 24 her. Og så må vi huske på punkt, komma. Du får verdien 2,06 cirka for den. Og det å finne nedre og øvre grense i konfidensintervallet, det er jo bare å ta snittet pluss minus den T-fraktilen ganger S delt på kvadratroten av N. Så det er en formel i Excel som gir disse to grensene her. 2,7 til 3,74 omtrent. Ja. Og så var det helt til slutt her i C, skriv ned formelen du brukte matematisk. Det har vi da gjort på tavla, men den står også der. Og begrunn at den gir et gyldig intervall. Så grunnen til at dette her virker da, det jo at vi antok at data er normalfordelt. Så enkeltdataene X er normalfordelt. Dermed kan vi selv for små utvalg bruke denne formelen her.
Ok, så det var hele oblig 2. Nå skal vi ta litt grann tid og så se på også de oppgavene som var til uke 41. Det var tre oppgaver fra boka der. De ligger... Ja, vi åpner de her. Nei, det var ikke den. Ja, det en pdf som er skannet fra boka her. Vi kommer jo bare kikke i boka selv for å finne... Det var fire oppgaver. Første her er 10-1. Og her står det vi har gjort 200 uavhengige binomiske forsøk. Så det forsøk hvor vi har to utfall, A eller B, eller vi kaller dem suksess eller en ikke-suksess. Og på 200 forsøk så har vi observert 132 suksesser og 200 minus 132 ikke-suksesser. Så ønsker vi å teste om suksessannsynligheten er 0,5 mot et tosidig alternativ. Så dette en nullhypotese som sier at for dette forsøket så er faktisk P 0,5 mot alternativet at den er forskjellig. Så 132 av 200 kan kanskje virke litt mye i forhold til å tro at det lik sannsynlighet for A og B. Men dette må vi se litt på med en test for å kunne slå fast sikkert hva dette betyr. Så her er det å regne ut p-hat. Den blir 132 delt på 200. Observert andel. Så den er ca. 0,66. Og det er jo et godt stykke over 0,5, men vi vet enda ikke om dette er signifikant. Så vi får teste på... Her står det ikke noe om signifikansnivå eller noen ting, men da er det vanlig at man sitter 0,05. Hvis ikke annet er nevnt. Så vi må regne ut... vår testobservator for dette, den blir altså p-hat minus p0, som er 0,5. Og så delt på roten av 0,5 ganger 1 minus 0,5 delt på 200 nå. Ja, så da vet vi at den kritiske verdien her, den kommer til å være pluss minus 1,96. Sjekk i farten at n ganger p0 ganger 1 minus p0 er større enn 5. Det er ok. Det ser vi fort, fordi du tar p0 er 0,5, så 0,5 ganger 0,5, det er 0,025 ganger 200, det er 50, som er mye større enn 5. Så dette funker med standard normalfordeling for testobservatoren, og dermed kritiske grenser på pluss minus 1,96. Og sett observert, den kan du regne ut på hvilken måte du vil. Man kan gjøre det med Excel for eksempel, men du finner til slutt 4,53. Når du setter inn 0,66 her sånn. Dette er jo klart større enn den øvre kritiske grensen, så vi forkaster på 0.
Så det med andre ord helt usannsynlig at vi skulle observere 132 suksesser på 200 forsøk. Eller noe slikt, hvis suksesssannsynligheten faktisk er 0,5. Så det alt for høyt, og det avslører på en måte en P som nok større enn 0,5. Så det var kort og greit. Og så går vi videre til oppgave 10.4. Ja, så det 12 observasjoner. Et lite utvalg, n er lik 12. Observert x strek lik, altså snittet i utvalget, 106,3. Og standardavvik er 13,6. Vi antar observasjonene, enkeltobservasjonene er normalfordelte. Det betyr rett og slett at vi kan tillate oss å bruke en T-test, en T-fordelt testobservator. Og så vil vi teste nullhypotese, my lik 100 mot HA alternativ som er tosidig my forskjellig fra 100. Og her står det heller ikke noe signifikansnivå, så da antar vi 0,05. Så spørsmålet rett og slett om disse observasjonene her sånn. Her 100. Om disse observasjonene med en x-strek på 106,3 og dette standardavviket på 13,6. Dette sterkt nok til å si at my forskjellig fra 100? Så vi kan forkaste denne nullhypotesen her. Da det jo bare å finne riktig testobservator, så dette her selvfølgelig en ettutvalgs t-test. T lik x strek minus my 0, altså minus 100, delt på s over roten av n. Og n da 12 her, sånn. Ja, og vi kan da finne kritiske grenser. Det t alfa halve, og med 11 frihetsgrader. Det blir noe sånt som 2,20. Så her ser vi igjen hvor feil det ville bli om vi nå brukte en standard normalfordeling. Da ville vi få 1,96 som kritisk grense. Pluss minus 1,96. Her skal vi ha pluss minus 2,20. Og det kommer da, forskjellen kommer av at det et lite antall frihetsgrader. Og når det gjort, så det jo bare å regne ut T-obs, sette inn 106,3 minus 100, delt på 13,6 over roten av 12, og finne jeg må se litt på Excel her for å finne tallene. Da må vi finne en annen Excel-fil også, kan vi se. Her. Ja,
så den kritiske verdien der, den finner du med en sånn T.invers sak. Og T-observert, den kommer jo bare som en formel ut fra X-bar, eller X-strek, N og S her sånn. Og den blir da 1,60 cirka. Så her blir det ikke noe forkastning. Vi beholder H0 fordi T-observert er innenfor de kritiske verdiene pluss minus 220. Ok. Så da var det vel bare en oppgave igjen, og det er 10-8. Så vi kommer til å gjøre den ferdig i dette videoopptaket, så det blir bare en video fra denne hele regneøvelsen. Hvis dere finner en video, så er ikke det noe feil. Ja, det er 10-8. Det er en bedrift som har to avdelinger og vil sammenligne produksjonen. Og de har observert hvor mange enheter som ble produsert i løpet av en time ved tilfeldig valgte tider, da. Så det er gjort 8 observasjoner for hver avdeling med disse resultatene her sånn. Så avdeling 1 har... Vi bare tar datene skjematisk sånn her. Avdeling 1 har fått nytt produksjonsutstyr, og de ønsker å teste om det har ført til en signifikant forbedring i forhold til avdeling 2. Hvis de finner det, så kan de kanskje tenke seg å investere også på avdeling 2 med samme utstyr. Kan vi tenke oss. Så vi sitter med to små utvalg her sånn. Vi skal gjøre en T-test, men dette blir altså en T-test med to utvalg. Hvor vi sammenligner gjennomsnitt i to utvalg. Og dette er ikke en sånn paret test, selv om det kan se sånn ut på dataen som at de står i par, men dette er helt uavhengige, to uavhengige utvalg, så vi må bruke den. Ja, den heter ofte test med to uavhengige utvalg. Ja. Og så står det, ja, her står det... Bruk Excel til å utføre en ensidig T-test som kan avgjøre om effekten er signifikant. Det kan vi gjøre. Men vi skal se bort fra det hintet her, fordi dette har noe med en P-verdi som vi enda ikke har kommet til i forelesningen. Så vi kan vise hvordan vi gjør dette her nå i Excel. Da har vi den der. Dataene står i to kolonner pent og pyntelig her sånn. Du må ta den lille jobben og skrive dette inn i Excel, da. Og så er det... data. Ja, her må vi legge til en liten sånn... skal vi se... Et nytt rom med en ny PC, så her har jeg ikke installert en add-in som jeg tenkte jeg skulle bruke her. Options. Add-ins.
så må vi installere det som heter dataanalyseverktøy eller noe sånt heter det på norsk, men her heter det analysis toolpack. Da får du et valg til her på datafond der sånn, som heter data analysis på engelsk. Og her står det altså t-test. Og vi kan godt velge den som heter true sample assuming equal variances der sånn. Velger den, og så må vi angi data for de to gruppene som vi skal sammenligne da. Sånn her. Og vi må sette en null for forskjellen som angitt i null-hypotesen her. Så vi kan kanskje skrive opp hypotesen her sånn. Det er da null-hypotese som sier at de er like, og så var det en ensidig alternativ som sier at avdeling 1, hvis vi kaller snittet der for my x, så skal vi vise at my x er større enn my y, det er det vi har lyst til å finne evidens for da. Så siden det her nå står my x lik my y, det er det samme som at differansen er null. Derfor setter vi en null inn her i denne dialogboksen. Vi setter på labels der fordi jeg anga navnet inne i den dataområdet som skal brukes her sånn. Så jeg må fortelle Excel at det der ikke er en del av data, men det er en label eller et navn. Og så et sted hvor output skal gå, det er bare å markere noe sånt, og så klikke OK. Da får vi den utskriften her, og det er nå akkurat det samme som sto der fra før i mitt løsningsforslag. Det er bare for å vise hvordan vi produserer den, men vi kan bare kommentere på det som står her nå fra før. Så vi finner for avdeling 1, min 131. For avdeling 2, 124. Så den testobservatoren vår, den skal jo være nå x-strek minus y-strek delt på s, og så kommer kvadratroten av vi ser nå, skjedde det noe ja, nå for lerretet opp her av en eller annen grunn, men vi får bare fullføre her nå på manuelt vis. Her skal det stå 1 over nx pluss 1 over ny. Og nå mistet vi bildet der sånn, men hvis dere ser, har den Excel-filen, så vil dere se at det står her en t-critical one-tail. Mistet vi lyset også, det var fantastisk. Vi prøver hardnakket å fullføre her sånn. Den her står som 1,67. Eller 1,76 faktisk. Mens t observert, ja, det er da bare å sette inn 131, 124 her sånn,
NX og NY 12, nei 8, begge to. Og S, den finner du også i Excel-utskriften. Den 47,29. Og ja, egentlig hadde vi ikke trengt den heller, fordi vi finner jo T-obs som T-stat i utskriften, og den 2,03. Så vi ser at den kritiske T-verdien her sånn, den også 1,76. Kritisk retning for alternativ hypotesen oppover her, og vi observerer T-obs et stykke over det. Så vi forkaster faktisk H0. På ja, nivå 0,05. Så disse dataene tyder faktisk på at avdeling 1 produserer mer enn avdeling 2, altså signifikant mer. Så my x er signifikant større enn my y. Ok. Så det var det. Vi får runde av der. Nå skjedde det en del teknisk svikt her på slutten, men sånn er det med direkte live-opptak. Men det kommer vel i mål, så noenlunde her allikevel. Så da stopper vi for i dag.